begynner å komme mot bunnen av listen her nå. Helt hit. Sånn er det bare å ta noen korte kapitler på slutten. Det står mer i boka da. Det er også en mulighet vi har i dag da, å være online kontinuerlig hele tiden. Forresten, du spurte sist om overvåkning. Hele siste nummer Economist hadde akkurat det som sånn hovedtema da. Og de tok opp akkurat dette her med at sånn som Google Glass og andre sånne små kamera at man kan filme hele tiden. Litt sånn som sånn, det der. Men de viste jo til at i 1870-årene så var det også sånn kontrovers når man begynte å ta med kamera på stranden. De første kameraene, sant? Så det var litt av det samme. Så jeg vet ikke i praksis, vi tilpasser oss jo også selvfølgelig, sant? Omtrent så du oppfører deg noenlunde skikkelig når du er i det offentlige rom, så må du nå passe på dette med kamera. Og så vil det etter hvert kanskje komme en del sånne sosiale regler, sant? For at man ikke filmer på fest og andre ting, eller gir beskjed når man filmer og så videre. Men problemet med en del av disse nye kameraene, sånn som Google Glass, er at du ser ikke om de blir filmet eller ikke. Så, ja, de har absolutt en del sider. Så de tenkte ikke så mye på NSA, men mer det at man filmer absolutt alt. Men det er jo også en beskyttelse. Hvis du har noen hemmelige data i dag som du ikke vil at noen skal få tak i, så kan du selvfølgelig gjemme de i pengeskap, du kan gjemme de under madrassen, men du kan også bare legge dem på nett. På nett ligger altså enormt mye data. Sannsynligheten for at noen finner dem er veldig, veldig liten. Spesielt hvis du kamuflerer dem litt som et regnskap eller noe annet. Så det vil si, da hvis jeg hadde viktige data, sånn telefonnummer til alle mine agenter, så legger du opp et regnskap og så legger du det bare på nett. Tilgjengelig for alle. Det er ingen som kommer til å finne det. Så det er jo det også med Facebook-bilder og sånne ting. Når det blir millioner av bilder, så kan man si, oi, nå overvåker de hele verden i millioner av bilder og masse, masse film. Men ta alle folk i verden, for hvor mye tid de har til å se på hvert av de millioner bildene, så finner du ut at det ikke er så farlig likevel, altså. De selvfølgelig er utsatt for det her, er kjendiser og andre. At noen er full på byen, det er kanskje ikke så interessant å vise, men hvis en annen kjendis, må jo selvfølgelig passe seg. Så de har da et problem, men de har jo da et valg om å være kjendis, eller ikke de fleste da, så. De synes jeg kanskje totalt sett det kommer godt ut. De sier for å ta det så her, du vet at den måten du kan beskytte dem på som kjendis, og ikke bli fotografert hele tiden, er jo selvfølgelig å ha et store private eiendommer. Så disse paparazziene må stå utenfor og bruke telelinser. Men nå begynner de å bruke sånne helikoptere og fly, sånne droner til overvåkning og ta bilder. Nei, det er klart, vi har tatt bilder av hele tiden, så jeg tror vi bare må akseptere det. Du må bare smile hele dagen. Hva? Du må bare smile hele dagen. Ja, du må smile hele dagen. Men dette her er å være online hele tiden. Så vi har nettmuligheter med visse unntak, det er ikke overalt. Og vi er også begrenset av båndbredde og selvfølgelig også kostnader. Da. Vi har bærbare enheter som vi kan ta med oss overalt. Så veldig mange de er online hele tiden. Jeg kjører ikke min mobil online hele tiden, men hver gang jeg er på et VLAN så vil han da koble seg til, oppdatere seg selv og sånne ting. Men jeg har tenkt sånn at mail har ikke på mobilen. For nesten alt når jeg skal lese mail, så skal jeg svare på mailen. Og så er det ofte jeg må inn i et arkiv, og se nå var det en eksamen, nå var det det jeg skulle legge med et vedlegg og sånne ting. Så jeg tenkte ut, jeg gidder ikke ta det der hele tiden. For det er veldig få av de mailene jeg egentlig kan svare på med telefonen, uten å ha tilgang til hele utstyret mitt. Men hvis det er viktig, så skruer jeg på, hvis jeg venter på en viktig mail, sånn. Men jeg regner med at de fleste som har taket med sender meg en SMS, hvis de skal taket med online. Men klart, mange har mailen sin hele tiden,
Og du får jo stadig vekk sånn sendt fra iPhone, sendt fra Samsung og sånne ting. Så åpenbart så er det her mye brukt, og du får jo ofte svar ofte da. Og for korte spørsmål er det veldig kjekt. Så Facebook mottas med en gang de blir sendt. Du kan like med en gang. Posttjenesten blir praktisk. Du så på det i forrige kapittel, sant? Den personlige assistenten. Kan du dytte på folkeinformasjon? Det er en underutviklet tjeneste nå. Der er det mye å hente. Men du må selvfølgelig styre seg brukeren hva du vil ha. Men mer push kunne være greit å ha. Det er greit å vite at flyet er i rute når du er på vei til flyplassen. Og så får vi et med stedsbestemt informasjon. Og det nye er at du legger video opp på, altså data opp på det som du filmer. For eksempel hvis du ser på en restaurant med en sånn Google Glass eller et eller annet, så kan de legge på informasjon på skjermen om menyen på den restauranten. Så det er mange muligheter. Og så er det noen idioter som filmer hele sitt liv. Det er noen som gjør det, altså. Alt. Så spør jeg alt. Og så selvfølgelig svarer jeg ikke alt. Men hvorfor man skulle finne på å gjøre det, det kan ikke jeg forstå. Social Discovery Apps. Ideen her er at når du vet hvor du er, din telefon vet hvor du er, den vet hvor alle vennene er, så kan du fortelle at det sitter en, han kompisen han sitter her borte i gangen. Så, men CNN skulle vært, opps. De mener det her var toppfiaskoen av alle. So you know that somebody sitting in the same bar as you likes the Pixies. Og det er ikke nødvendigvis venner, det kan være folk som deler interesser, sant? Og så videre. Så de har noen likhet med deg på hva de er interessert i. Sant? Are you really just going to start waving around your smartphone to get their attention? Sure, they got good taste, de liker samme som deg, men de kan likevel være noen idioter i tillegg. Så de er egentlig ikke interessert i det. Du sitter på en flyplass, så kan de, altså de fortelle at andre som, du, som liker det samme som deg, sitter på samme flyplass, eller noen av vennene dine sitter på samme flyplass, men det er ikke sikkert at du er nødvendigvis interessert i det. Og hvis det var en god venn, så ville du selvfølgelig vite at han var på samme flyplass. Så det her var tjenester som blir lansert med brask og bram, og som er veldig lite brukt, naturlig nok. Det blir for mye inngripen i personen. Ja, Minority Report. De som ikke har sett filmen, så har vi et lite klipp her. Kan jo hende det virker. Og da har vi til og med lyd. Desert. Access. The road you're on, John Anderton. Ideen er at han går gjennom Tom Cruise her, og så reklameplakatene tilpasser seg og snakker til han. Nå vil han helst ikke bli kjent i tilfellet her. Det er fullt mulig å gjøre i dag. Han forsøker å være anonym, men det er ikke så lett i det verden her da. Så det de gjorde var at de tok en sånn iris-skanne øynene hans, visste de hvem han var, og så slår de opp i kunderegisteret, så finner de ut at han har vært der tidligere, og så henviser de sånn, welcome back to the gap. Det var i seg akkurat det der, det var interessant i den filmen. Og det er fullt mulig å få til i dag, enten med iris-scan, som er litt avansert, øyescan, fingeravtrykk, men selvfølgelig hvis de vet, hvis mobilen din sender ut signal om hvem du er, så kan du koble reklamen til den personen. Og
Vi gjør det i dag, for når du går på VG, så den reklame du får opp, den er tilpasset ditt forbruksmønster. Altså hvis VG vet hvem du er, men det kan det ligge, da cookies-maskinen identifiserer deg, og da sier de, det er ikke sikkert de vet at det er Kai Olsen eller Per eller Pål, det de vet er at denne personen er interessert i sånne og sånne ting, og da vil du få opp reklame for de tingene der. Her i fjor en gang så var, tenkte vi kanskje ta en tur til Høvringen, så var jeg inne og så på sånn Høvringen fjellstue. Og fra da var all reklame på VG og Google og hvor jeg var i verden, det var Høvringen fjellstue. Så det var litt interessant. Og Google passer jo på da, og de forsøker å dytte reklamen der de får klikk, for de klikkene får de betalt for. Så det er jo ikke noe, det er en viss overvåkning i det. Men fordelen er at den reklamen du får er litt mer relevant da. Men de bommer på en ting, og det er at hvis du er ute etter bil, skal kjøpe en ny bil, så ser du på masse sånne bilsider omkring. Ok, så får du masse bilreklame, men så en dag så kjøper du en bil, men fortsatt kommer bilreklame, sant? Og er det noe du ikke er interessert i, så er det reklame for andre biler etter du har bestilt en bil, sant? Men det vet ikke de, nødvendigvis da. Så relevans kan jo være litt sånn diskutabelt. Ikke av og til kan det også være en opsjon at du kan klikke vekk. Ja, du kan, det du også kan gjøre, du kan delete alle cookies. Da vet ikke de hvem du er lenger. Da har de ingen idé. Ja. Men ikke så ikke dumt du kommer, at du får på en måte tilpasset siden. Og det samme med Google. Hvis jeg gjør et Google-søk og du gjør et Google-søk, så får vi forskjellige svar. Litt avhengig, hvis det er et Google-søk som berører mine interesser, så har de data om meg, så de tilpasser søket til mine interesser, og det gjør de for deg også. Men søker vi om ting som vi aldri har søkt om før, langt utenfor interessefelt, så vil de sikkert få samme svaret. Men hvis de vet noe om oss, så forsøker de profilere. Og de er ute etter å få klikk, sant? At noen klikker på reklame. Men det som er poenget her altså, vi vet hvem man er. Iris-scan, det er øyescan, det er mulig, men du må ha kamera helt opp til øyet. Så sannsynligvis ville løsningen, hvis de lagde den filmen i dag, så er det nok basert på den ID-en du har med hjelp av telefonen din. Telefonen sender ut signal, her er Kai, og så reklamen oppfatter det. Da er det selvfølgelig også fordel at da kan du skru av telefonen, skru av den tjeneste på telefonen, sånn at du kan ikke skru av øyet. Og her er det en eksempel fra NEC, de japanske selskapene, som holder på å lage tilsvarende reklameplakater. Gjenkjenner de som går forbi, og så treffer de med tilpassete reklame. And even use their names. Hvis det bare er folk, da får du forbi, altså? Ja, da får du en del støy, sant? Så det er klart det er praktiske begrensninger. Men jeg tipper at de, altså ansiktsgjenkjenning kan de bruke, men det er ikke 100% heller. Men sannsynligvis er det enkleste å bruke mobil. Og det har også den fordelen at du kan ikke skru av ansiktet ditt, du kan ikke skru av øynene dine, men du kan skru av mobil. Så hvis du får sånne reklameplakater, så kan du tenke deg at du har en tjeneste på telefonen, så du kan skru av og på. Og det er ditt privatliv. Du kan skru den av hvis du vil. Det vil ikke bli akseptert, tror jeg, at de vet hvem du er, uten at du har muligheten til å styre det. Og den beste måten å styre det da, er å ha det en dings som identifiserer deg. På flyplassen så viser vi alle fly, men du skal jo ikke reise med mer enn ett sannsynligvis. Så egentlig når du står foran den her, så kunne de vise bare det flyet med store bokstaver som du skulle ta. Men selvfølgelig, det er mye enklere å ha det på mobil. På en sånn tavle vil jo så ofte, som du sier, det er mange folk rundt. Hvem skal vi prioritere nå? Sånn, klart hvis det er en liten skjerm, sånn som det står på flyplassen rundt omkring, og du alene står foran den skjermen, da kunne de selvfølgelig da bare fortelle om ditt fly. Men det er enklere at du har den samme tavle på mobil, for det har vi jo allerede i dag. Så du kan tenke deg at reklameplakaten på veggen, i stedet for å tilpasse den til den personen som går forbi med det problemet du snakker om, Pål, at det er masse folk som kan stå i nærheten, og du vet ikke hvem du egentlig treffer, så er det mye bedre at du tar opp mobilen når du går forbi Gap,
Og så står det, hei Kai, sant? Du kjøpte en genser sist, nå har vi tilbud på sånn og sånn. Sant? Så det hadde vært en mer privat mulighet. Og det er jo ikke sikkert at du vil høre at andre, sånn du går forbi tax-free-en, sant? Og så sier jeg reklameplakaten, og hei Kai, sant? Du kjøpte jo 100 flasker viske sist, skal du ha 100 nå? Sant? Så det er ikke sikkert at du vil ha det. Så sannsynligvis er det mer en sånn idé som aldri blir lansert. Det som blir lansert er at vi får det på mobil. Et problem i dag er multitasking. Vi må gjøre mange ting samtidig. Altså, du er på forelesning, eller på et møte, eller seminar, og så er du oppe i PC-en, og så leser du e-post. Jeg har vært på hele møter, altså som forelesning og andre ting, som har vært i flere timer. Etterpå noen spør meg, hva var det egentlig som foregikk der? Så har ikke jeg peiling. Du kan ikke gjøre to ting samtidig. Så jeg har bestemt meg for enten så går jeg på det møtet, uten telefon, uten PC, og så følger jeg med, eller så gjør det ikke. Det er to muligheter. Og late som du er der på forelesning for eksempel, og lese e-post eller se på VG, det er bare dill. Altså har du fått poeng for oppmøte, så er det greit nok, men du får ikke poeng for oppmøte. Og da er det mye bedre å ikke være der, for det gir deg en slags, det er nok en mer sånn savittig sak. Ja, jeg var på forelesning, men du har ikke fått med deg noe. Nicholas Carr, veldig kjent IT-skribent, han mener at dette kan påvirke hjernen vår over tid. Og det er litt interessant, han har laget en bok som heter The Shallows. Og det han sier er at vi oppfatter hjernen som en fast ting, i hvert fall på voksne folk, men det er det ikke. De undersøker hjernen til taxisjåfører i London, og den visuelle delen av hjernen er utrolig mye mer utviklet hos de enn hos andre folk. Og hvorfor det? Jo, for London er en veldig kompleks by. Det er mye trafikk, og når taxisjåføren stadig vekk får nye oppgaver og går fra A til B, så må man tenke, hva er beste vei fra A til B? Og det han da gjør, han ser for seg kart i hodet, visualiserer det hele og tenker, kjører sånn, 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 og da unngår trafikken der. Sånn tenker han. Og derfor så, over mange år, så blir den delen av hjernen utviklet. Så det er en mye bedre visuell del av hjernen enn gjennomsnittet. Og det kan de gjøre i dag, for de har jo sånne skannere som ser hvor de har aktivitet i hjernen. Så hjernen blir påvirket, og det han, Carr snakker om, er at hvis vi stadig vekk holder på med mange ting samtidig, du hører på musikk, du leser e-post, du forsøker å følge med på en forelesning, så etter du opp med å bli grunnere og grunnere. Nå er jeg ikke redd for det samme, for jeg tror at det som etterspørres i dag, og mer fordi vi har databehandling, så er det dybde. Altså, overfladisk kunnskap blir mindre og mindre verd. Hvorfor det? Jo, for du har den på datamaskinen. Hvis du kan det samme som Wikipedia, så er det ingen som vil til å lønne deg noe, for Wikipedia er gratis. Det du blir lønnet for i dag, det er dybdekunnskap. Å ha spesielt god kunnskap på et område. Men det samme med idrettsfolk. De blir ikke belønnet for å være sånn gjennomsnittlig, de blir belønnet for å være best. Den gjennomsnittlige fotballspilleren tjener nesten ingenting, mens de beste tjener veldig mye. Og det er igjen dette med dybde, det er det man etterspør i dag. Så ok, hvis du holder på med 1000 ting samtidig, så blir du overfladisk, men det er ikke det som er fremtiden. De som har den typen hjerne og den typen interesser, vil få problemer med å få jobb. Så vi får nye teknologier, men vi tilpasser oss, mener jeg da. Og at han har rett at det her kan være en fare, men etter hvert så vil vi innse, for eksempel at vi klarer å konsentrere oss, vi tar vekk alle de forstyrrelsene rundt. Jeg gjør det ganske bra, jeg jobber veldig godt på fly. Jeg jobber ofte bedre på fly enn på kontoret. For på kontoret er alt stille, men på flyet så er det mye bråk, og da må jeg holde alt det andre utenom, så jeg må virkelig konsentrere meg, og altså får du sånn flow, sånn dybdeeffekt, at nå konsentrerer du 100% om et emne. Så på grunn av støyen, så får du en fordel. Men da hører du selvfølgelig heller ikke noe om at fly holder på å krasje eller noen sånne ting, du sitter bare der og jobber. Så du slipper all den stresset i følge med sånne ting. Så
Han sier at hvis dette fortsetter, så går det så ille. Jeg tror at etter hvert så må vi innse at dette, nå gjør vi det, nå gjør vi det. Så vi lærer etter hvert. Altså. Og det jeg har lært er at enten går jeg på et møte eller en forelesning og følger med, eller så går jeg ikke der. Du kan ikke sitte der og lese e-posten. Så jeg tar ikke med PC-en min lenger. Og det er også irriterende på møter at folk fyker inn og ut med mobilen sin. Da tenker jeg, da kan jo jeg bruke den til å gå. Sånt. Så det er det vi må, i stedet for å gjøre mange ting samtidig, så må vi heller passe på at vi bare kutter ut de, og så gjør vi én ting veldig grundig. Får vi heller stykke opp og gjøre flere ting utover dagen. Det kan ikke være to steder samtidig. Engelsk teater, put your mobile phone here, den likte jeg, i en bøtte ved vatten. Men nå med min Samsung Galaxy skal på en måte tåle vann, så det kunne jeg... Ja. Men ideen er selvfølgelig at litt av problemet kan jo være at folk sitter på teater, telefonen er på lydløs, men de er opptatt av telefonen sin. Men da spør man, hvorfor er du på teater? Det, spennende film, og så begynner det å lyse skjermen overalt. Ja, det er akkurat det samme. Så de kunne godt tatt noe sånt på kino også. Men det er jo... Nei, jeg vil jo si, altså, hvis du først går på kino, så må du være for å se filmen, og være på kino for å lese smarttelefonen, det er, ja, det er mørkt i rommet, lett å lese, men... Nei, så etter hvert, så det som skjer da, er at det blir sett... Det kommer regler, som sier du får ikke lov å bruke smarttelefonen på kino, riktig nok. Og så etter hvert så blir det også sånne sosiale normer, at det er sånn herre jeg tar opp mobilen på kino. Så det gjør to ting samtidig. Den holder ikke i praksis. Det er bare en unnskyldning om for seg selv. Nei, det er en filmatikk. Ah ja, hva er det som skjedde med den? Ja, feil. Jeg har mistet noe der, tror jeg. Jeg forstår ikke hvorfor han funnet på å rote til den, da. Jeg vet ikke, kanskje... Hva er så feil? Hvorfor er... Vi ser. Ja, jeg vet ikke hvorfor den her er... Da gjør vi sånn. En eller annen grunn, så vil han ikke vise den skikkelig. Jeg har fått for mye effekter, det er det som er problemet. Ok, shift. Yes. Delete og lag ny, det er det beste løsningen alltid. Når nybegynner bruker PowerPoint, så bruker de alle effekter, sant? Disse her linjene kommer inn fra høyre og venstre, eksploderer og samles og roteres og sånne ting. Hva oppnår du da? Jo, du oppnår at ingen leser det som står der, men all effekten, all oppmerksomheten er på effektene. Og NRK gjorde det samme tabben for veldig mange år siden, så helt med sånn digital TV begynte å bli nytt, så fikk de en maskin som kunne lage overganger. Og da eksploderte det, og det samlet seg inn, og det ble rotert, og gud vet hva, akkurat sånn i PowerPoint. Og det pågikk i 3-4 måneder, og hvis du ser på NRK i dag, så jeg påstår at 100% av overgangene er fra en film, siste bilde på første bit, ny film, første bilde på neste bit. Det er ingen ting imellom. Det er ikke et hvitt felt imellom, det er bare fra ene bilde til neste bilde. Ja. Ja, de forsøker litt sånn dill. Og jeg minner meg når vi var på folkeskole, så tegnte vi sånne ting, så var det en tegning, men så lagde vi sånne border rundt. Og nesten all innsatsen gikk på å lage båder.
Og så tenker du på, altså greit, det var noe sikkert greit for å lære både, men hva er poenget med det her? Poenget med denne figuren, det er jo å vise den. Ikke vise bådene. Så etter jeg lest litt om det her, så har jeg funnet ut en god figur, så ser det sånn ut. Her er teksten, og her er teksten. Ikke bruk ramme rundt, bare den der er med på å ta vekk oppmerksomheten på figuren. Det er sånn at Tufte, Edvard Tufte, han er sikkert fra skandinavisk opprinnelse, har skrevet en rekke bøker om det her, men han sier at alt blekket du bruker for å lage en sånn figur, skal medgå til data. Du skal vise data, ingenting annet. Så rammen rundt, den viser ikke data, det er fyll. Så forsøk å redusere antall piksler da i dag, sant? Vi bruker ikke blekk, kun til å vise data. Han har masse sånne ideer, men de der bådene, de tar oppmerksomheten vekk fra det du egentlig viser. Av og til må du ha rammer rundt figurer. For eksempel hvis du har 10 figurer på siden av hverandre, så må du kanskje ha rammer rundt for å vise dem. Men lag den så dempet som mulig. Og jeg ser også nå når jeg tegner møbler og sånne ting, og søker på tynnest mulige strektyper. For rammen rundt gir informasjon om hvor stor møbel er og hva slags form det har. Men strektykkelsen er bare noe vi har lagt på. Og jo tjukkere den streken er, jo vanskeligere å ta ut nøyaktige mål, og så videre. Så poenget er, vi må hele tiden tenke på effekt, og så må vi tenke på når vi bruker PowerPoint, har det her noe effekt? Og av og til, en eller annen sjeldne gang, så kan det være at du skal ta at disse argumentene kommer opp ett og ett. Men det er veldig sjeldent du har behov for disse som kommer seil inn fra høyre eller venstre. Det er sånne gimmick. Det er mulighet som kommer med PowerPoint, som vi ikke hadde når vi hadde sånne plastslider, og altså så blir den brukt, men uten at man tenker over hva er egentlig effekten. Det var vel å vise at du kunne bruke PowerPoint. Ja, det var litt det, og så var det, synes du selv det var imponerende, så ville du gjerne, når du setter imponerende for deg, så ville du imponere andre. Jeg tror jeg bruker effektene i en av de som foreleser om kontantfritt. Jeg har holdt masse foredrag om kontantfritt samfunn. Det er en sånn interesse. Og da har jeg en tusenlapp, og så la jeg den tusenlappen fade vekk. Men det er det et poeng, sant? Poenget mitt er fade vekk, det er ikke en gimmick. Så du kan gjerne bruke alle disse gimmickene i PowerPoint, men du skal ha en mening med det, utover bare det å vise noe som er fancy. Så bare som det eksempelet her, så teknologien er et verktøy, det er ikke et mål i seg selv. I skolen så har teknologien blitt et mål i seg selv. Hvis du går rundt i skoleverket, der de nesten ikke har penger til noe som helst, for de følger deres påstander, så ser du masse smartboard. Og på høyskole så er ikke vi har et eneste. Jeg har ikke sett noe her. Men vi har mye penger. Hvorfor kjøper ikke vi millioner av smartboard? Jo, fordi vi har vurdert å finne ut at det kan ikke brukes noe. Det har ikke noen effekt. Ikke i hvert fall på den måten vi underviser på. Jeg mener jo det aller beste tavle. Når jeg er ute noen femmer som har smartboard, så skal du tegne en liten ting på tavlen, sånn som nå. Dette gjør jeg på et tidlig sekund, så har jeg kritt i hånden, så kan jeg begynne å tegne. Da bruker vi 5 minutter, får vi endelig opp denne smartboarden til virke, og så tegner du, jeg tror jeg nevnte det før, her holder jeg pennen, her kommer tegningen, 5 centimeter lenger nede. Og så nå sier jeg, men det er bare å tune, ja, men det firma har jo hatt noen å tune, men det er de som heter veldig fort kommer ut av tuning. Og det er vanskelig også fordi at siden du skal jobbe foran smartboarden, så er skjermen her. Kanonen står her, og så er det speil her. Klart at det skal ikke store avvik før du får store avvik her nede. Men det som enda er at den ligger jo 3-4 sekunder bak. Så eneste måten å bruke den på å tegne, det er å lukke igjen øynene og så skrive sånn. Og så håper at det blir bra. For du kan ikke se på det du skriver, for det kommer 5 centimeter feil og 3 sekunder etterpå. Og så sier folk, fordelen med smartboard er at du kan printe ut det som står på tavlen. Problemet med det er jeg vært på møter, så har vi fylt tavlen med masse sånne ting. Og så er det noen som har tatt et bilde av det her, og distribuert. Problemet er at tavlen ikke er oppdatert. Sånn, for her skriver du, sånn,
beste alternativ, det er alternativ B. Sånn? Yes. Og så har vi en diskusjon, som er ut at det var jo bare tull. Det vil jo aldri gå i virkeligheten. Så vi satser på CV. Ja, men det er ingen som visker oppdatere tavlen. For dette er ikke et notat du skal utdele etterpå. Det er ikke et referat. Dette er et arbeidsdokument. Så problemet er at hvis du hadde vist filmen, hvordan vi bygde opp tavlen med lyden i diskusjonen, så hadde det vært vits. Men å vise bare tavlen, den er nullverd. For det står ingenting her at B er forkastet. Og at det ser vi satser på. For det er ingen som oppdaterer tavlen. Sånn, det er en kladd. Og det, hvis det, bildet, og det som skjedde på det møtet, var Otta som tok et bilde. Det var at han hadde mist, altså referatet var ikke korrekt. For det var akkurat noe sånt på tavlen. Og i referatet så det ut som vi hadde gått for alternativ B, mens vi egentlig hadde forkastet det, men det var alternativ C vi hadde gått for. Så smartboard er typisk en sånn bruk teknologien for teknologiens egen skyld, akkurat som disse powerpoint-tingene. Det er ikke mål og mening bak det du bruker. PC i skolen er litt av det samme. Kalkulator i skolen er selvfølgelig fullstendig idioti. Men det er et skole, det går litt traurig, og så skal du gjøre noen fancy ting. Oi, vi skal begynne å bruke kalkulator. Hva er det var fancy for 20 år siden, ikke i dag. Sånn. Og nå er det smartboard som er fancy. Det er veldig, veldig farlig holdning til teknologi. Jeg vil jo si, jeg vil ikke kaste ut alle kalkulatorene i skolen, men vi har de i et låst rom, låst skap. For normalt så vil jeg heller si, hvorfor har du kalkulator? Jo, hvorfor har du kalkulator? Jo, fordi at du skal gjøre noen regnestykker. 1,5367 ganget med 2,74. Det er oppgaven din. Vanskelig å bruke kalkulator. Men hvorfor ikke oppgaven 1 ganger 3 da? Eller 2 ganger 5? Og så kan du regne i hodet. For det er jo, disse tallene er jo fiktive. De representerer jo ingen virkelighet. Det er bare regneoppgaver. Og det å kunne, si, det å kunne bruke en kalkulator er viktig. Det er jo bare tull. Det er jo ingen som bruker kalkulator i dag. Det var noe som vi hadde på, kom på 70-tallet, som var avleggs allerede når vi fikk den første regnearket. For kalkulator har en kjempeulempe. Du må taste inn tallene, men tallet ligger jo alltid i en datamaskin, så skal du altså printe det ut av datamaskinen, taste det inn i kalkulatoren, trykke på operatoren og få et svar, og så legge svaret tilbake til datamaskinen. Du er ingen som opererer på den måten der. Så kalkulator kan du bare glemme. En del dataprogram, beregningsprogram kan du bruke, men trenger du beregningsprogram i skolen? Nei, fordi at det er akkurat vi i det programmet, i dag i går laget vi et program i IB151 for å lage sånne regnestykker, pluss og minus. Poenget er, hoderegnet er jo det viktigste av alt. Så alle oppgaver i skolen for å lære folk regning og praktisk, sånne ting bør stort sett kunne gjøres i hodet. Og så kan det hende at den eleven, kanskje oppe i videregående ungdomsskole, er ute og gjør en undersøkelse og får tak i noen data, og da kan det hende at de får sånne tall. Greit, da kan de bruke dataprogram for å regne ut det. Vannprøver eller hva det måtte være. Men når det er fiktive tall, kan de fiktive tallene like godt være såpass enkle at folk kan bruke hoderegning. Og hoderegning er viktig i dag. Både for å kontrollere dataprogrammet, sant? Men, og det er veldig mange tilfeller, det er kjapt og det er effektivt. Men når vi bruker mer og mer dataprogram, så blir hoderegning viktigere og viktigere som en sånn kontroll i det. For dataprogrammet kan ha skjedd feil, og da er det veldig viktig at han der broingeniøren etter å bruke dataprogrammet og beregne hvor store disse søylene skal være som holder broen oppe, at han kan tenke seg, er det her rimelig? Så kan han gjøre et anslag i hodet, så vi hadde en annen bro, og den veide så mange tonn, og da hadde vi sånne søyler, og nå øker vi de med at den jo, det skulle være bra. Det er veldig betryggende hvis den ingeniøren kan regne på to måter i hodet og gjøre et anslag, og med datamaskinen. Og så kommer datamaskinen med decimale, hva slags diameter du skal ha på denne søylen. Når han er på forhånd visst at det er mellom 1,5 og 1,6, et eller annet der. Sant? Ut fra erfaring og ut fra hoderegning med tilsvarende eksempler. Så hoderegning er viktig, kalkulatorregning er tøv, men skoler blir så oppfattet av teknologien, de bruker det for å vise hvor moderne det er, se hvor mange PC-er vi har. Sant? Og det samme med PC, det er noen ting du kan bruke PC til,
tekstbehandling, kjempefint. Lese lærebøker, tja, jeg vil si det er bedre med en bok enn med en PC. Problemet med PC-en er at det er mange forstyrrende elementer rundt PC-en. Sånn, Facebook ligger et tastetrykk unna, Google ligger et tastetrykk unna, der ligger VG. Sånn. I forhold til læreboken, den er kun lærebok, så det er lettere å konsentrere seg. Så det vi snakker om både med PowerPoint og her er at vi bruker teknologi for å løse et mål. Men i veldig mange prosjekter er teknologien overhånd. Vi snakket om ESS, dette informasjonssystemet eller dataen vi har på høyskolen, som ikke høyskolen har laget heldigvis. Der det tar lengre tid å fylle ut en reiseregning i det systemet enn på papir. Men da vet jeg, jeg har kjempeflott effektiviseringstiltak. Kast ut det systemet som har kostet 70 millioner utviklere, innfør papirskjemaer, sant? Blanke art, men vi kan modernisere de og ha sånne skjemaer der det står navn i et felt og postnummer i et felt og sånne ting. Og da hadde du spart ganske mange 100 000 hvert år i tid brukt på å fylle ut reiseregninger. Men selvfølgelig finnes det en annen teknologisk løsning, sant, som vi snakket om den gangen, å bruke kreditkort, som da er enda bedre enn papir. Så men du ser ofte at man lager store datasystem, og etter masse tid, penger, innsats, kostnader, så er man i en dårligere situasjon enn man var før. Så teknologien er et verktøy og ikke et middel i seg selv. Himoldex, der har vi en diskusjon, fordi at IT-senteret vil ha en fremtidsrettet løsning. De var smartboard, og så veldig mye annet. Det er noe Narvik gjør det her, sant? Du har 4 skjermer i auditoriet, og du har et styringspanel, og du tar opp med mange kamera og redigerer det sammen etterpå. Bare tull. Det vi har sagt, at skal du ha topp forelesningen på video, så skal den ikke påvirke forelesningen. Altså de studentene som sitter i auditoriet skal ikke komme dårligere ut enn om vi ikke brukte video. Så full oppmerksomhet på de som er her, og så kommer videoen inn i tillegg. Nå er selvfølgelig den løsningen vi har nå, den er primitiv, alt for primitiv. Men når vi får etter hvert, nå har de vedtatt fastmontert kamera i det rommet her da. Så fra neste år så har vi fastmontert kamera, og da får jeg også en sånn lampe her som blinker og lyser og forteller hva statusen er. Så en enkel løsning må være også en god løsning, og den enkleste løsningen er ikke den løsningen der, den er for dårlig. Men en enkel løsning er et fastmontert kamera. Helst ville jeg hatt en monitor som viste hva kameraet tok opp. Da ser du at kameraet er av, at det er ute av fokus, at det er feil vinkel, eller at det går ut av bildet, eller at det er skrevet helt til høyre på tavlen og forsvant. Så, ja, og sin indikator for lyd. Det er sant. Altså kunne vise volumet på lyden. Ja, eller at det er lyd i det hele tatt, for det har vært noen forelesninger. Ikke dette faget, sier det om noen andre fag. Ja, her også har vi rotet med lyden, og det ikke har virket i her opplegget. Nei, så det er akkurat det der, at det er ikke sånn at jeg sier at den enkleste løsningen er best, men den enkleste løsningen som oppfyller alle kravene er best. Så dette med Uninett og det hele, det er en sånn overkill-løsning. Og en ting de viste, de syntes var så flott den løsningen, men der står det et sånt podie. Du står her ved et podie, og mikrofonen er på podiet, og så styrer du skjermen og foiler med en sånn, sant? Og jeg skal markere noe på tavlen, skal peke på den, så peker jeg da med kursor på podiet. Disse fordelene får jo kameratatt opp da, sant? For kameraet tar ikke, de filmer ikke lærrettet, de har sourcen fra lærrettet. Men så er, altså, det er mye viktigere å gjøre sånn, stå her, enn å peke her borte på et eller annet. Det blir en sånn indirekte løsning, så pedagogisk sett veldig dårlig. Det er klart, med en superduper løsning, så kunne jeg peke her, og da kunne de filme meg, ta vekk alt rundt, bare hånden min, sant? Og så kunne de legge på det her etterpå for å få kvalitet. Men det er litt vanskelig. Når meteorologene på NRK, de står jo foran en blåskjerm, og da fjerner de alt det blå, og så legger de på værmeldingen, sant? Det er ingen som filmer meteorologen med værkartet bak. Værkartet tas fra kilden med høy oppløsning. Meteorologen filmes foran en blåskjerm, og så settes det sammen etterpå, sant? Så når meteorologen peker på at vi vil ha regn på Vestlandet, så peker han på en blåskjerm.
at de har fått en sånn stor skjerm med kaffe på. Ja, men jeg bare lurer på, altså jeg har sett, før så hadde de i hvert fall en blå skjerm. Men før så satt det altså liksom så dyp og sprek og sånt. Ja, nei, jeg tror de, men altså de, ideen er at hvis denne skjermen var helt blå, så kunne jeg peke på den. Men da måtte, du kunne si at det her kunne vært skrevet på denne skjermen, sant? Slik at jeg så hva det var, men at, så poenget er at da, når du skal vise det på videoen, så filmer du meg, tar du vekk all bakgrunn, så legger du på bakgrunnen med høy kvalitet, sant? Og det er lett å gjøre, det er ikke noe teknisk vanskelig helt tatt. Så du setter meg opp på bakgrunnen, og når jeg peker her, så peker jeg på det tilsvarende stedet på den blå skjermen, men teksten blir satt på tydelig etterpå. Det er mulig at det står noe på den skjermen, altså at du kan ha lyseblått og sånne ting, sånn at du kan filtrere det vekk. For det, blåfargen er tilfeldig, men det er veldig lett å lage et dataprogram som tar vekk det som har en gitt farge. Photoshop kan gjøre det, og hvilket sånn dataprogram kan gjøre det. Skulle de ta konturen av meg, og så følge meg rundt, det er også mulig, men det er mer krevende. Men jeg kan ikke finne på å stå på en konsol her og peke der, når jeg har muligheten til å peke her. Ja. Neida, det er mulig. Altså, en veldig smart teknologi får du alle deler. Da får du full, altså da kan du operere som om du ikke var noe teknologi til stede, men den krever veldig mye. Og den utnettløsningen var jo en sånn kvasi-greie. Yes, men da, god. Ja, de har laget det. Ja. Men ideen er, de filmer foreleseren, og så legges bakgrunnen på etterpå. Foiler. For da, vårt problem er at når det kameraet der filmer meg og bakgrunnen, så er jo det her en ganske utydelig dataskjerm. Og det gjør at kvaliteten der, at du filmer en skjerm, det er ikke en god løsning. Men da slipper du å filme skjermen, sant? For det som skjer da er at rent teknisk, der får du da en input stream som heter foreleser, og så får du en input stream som heter foiler. Og setter du sammen det her til et bilde. Men, da ser ikke du meg foran lærheten enn det du ser kursoren min, sant? Jeg peker, eller hånden min, eller et eller annet. De har lagt en kunstig hånd, det er sånn tåpelig, men en kursor som peker på skjermen. Og så har du meg i et bilde her. Sånn gjør de. Men ulempen med det, at da i auditoriet, så vises de på en skjerm, og jeg må stå her, og så filmer de meg her. Så jeg kan ikke bevege meg rundt. Ja, det blir forferdelig statisk, jeg skulle ikke tenke meg å stå i ro foran sånn podie. Det er latterlig, sånn type sånn teknikaløsning, sant? Ja. Og det er selvfølgelig også tåpelig, det er jo helt litt lansere en sånn løsning, for du må jo snakke med brukerne. Og det er uhyre viktig, for det kan godt hende at jeg jobber med industrien, jeg har strålige ideer, men så feiler de, for de synes at fonttypen er for små. Så du må hele tiden være i dialog med de som skal bruke systemene. Arkitektene er jo ofte lite flink til det da. Jeg mener, en god arkitekt, han lager flotte bygg som også er brukervennlige. Dårlige arkitekter, de lager brukervennlige bygg, det kan alle gjøre, det er bare å sette opp en kasse. Alle har flotte bygg, det kan også gjøre, da han lager noe fancy, men det kombinerer de to tingene som er krevende. Og her på høyskolen, når vi fikk dette nye bygget, så hadde vi en kommitté, men den kommittéen bestod seg styrt av arkitektene. Altså, og meg og Bjørn Guvåg forsøkte å spille inn. For eksempel sa vi at i alle rom skal det være luker i gulvet, der vi kan ta ut strøm, og internett, og morgendagens nett. For vi vet ikke hva morgendagens nett blir, men det fikser vi ved at vi har tomme kabelrør, så vi kan strekke nye kabler. Og så har vi disse her. Det her er jo primitivt, altså tåpelig, og det der er også tåpelig, sant? Det er en dårlig løsning. Og så foreslår vi, men fortsatt, jeg ser nå de skal diskutere sånn nybygg i høyskolen nå, etter
Det her kom jo 95, så nå er det gått 18 år. Nå skal de bygge nybygg, og så fortsetter de. Vi har fått et møte på det. I stedet for å tenke på hva er det vi trenger de neste 20 årene, så sier de, hva er det vi har trengt frem til nå? Og så forsøker de tilpasse bygget til det de har trengt frem til nå. Sånn, jeg har sagt, kantine, datarom, bibliotek, bokhandel, en ting. Er det det samme vi snakker om? Biblioteket, trenger du store boksamlinger? Nei. Trenger du datarom? Nei. For du kan sitte i kantinen, du kan gode bredbånd, trådløs nett overalt, og alle bor må ha elektrisk uttak, og eventuelt også et nettuttak, fordi du ikke har trådløs, under bordet. Og så har du, slår du sammen alt dette til en ting, men det er klart at kantinen, du skal ha noen kaffemaskiner og mat og sånne ting, så kan du ha forskjellige områder, sant? Du kan ha noen mer avlukkete områder lenger nede, du kan ha noen nede i kjelleren, og du kan ta med deg kaffekoppen ned, og sette deg et avlukke for deg selv, eller en liten gruppe kan sette seg et avlukke. Men alt det her er egentlig en ting. BI har kommet et stykke på vei. De har et veldig stort Vrimle-område, og der er det masse arbeidsplasser, og alle har det strømuttak. Og noen var typisk der bo der du spiser middag, men andre var bo der du kunne sette deg til side og jobbe. Men de fortsetter at vi skal beholde alt vi har, og da trenger vi må trenge mer plass. Men en annen ting er at nesten alle bor i undervisningsrommet ser sånn ut, med tavler her og lerret her. Men egentlig så er det her mye bedre idé. Tavler og lerret her. Dette rommet skulle vært snudd. Eller lerretet skulle vært tatt vekk til vinduet, så har du tavler på hele veggen, så står ett lerret der, og ett lerret der borte. Og så sitter dere sånn. Og da vil vi bli mye tettere. Nå er det et lite rom, det er ikke et stort problem, men i det av de store rommene, så må du se, sånn for å se studenten sitter helt bakast, kommer mye nærmere. Jeg har hatt masse sånne forelesninger i sånne rom, som er mange amerikanske hoteller, sånne rom med sånn, der kan du ha kanskje 300-400-500 mennesker til stede, men likevel føler du som foredragsholder at du har nærkontakt med alle. Og da er det store tavler, og så selvfølgelig er det store skjermer, men dobblisering av skjermer i hver hjørne av rommet. Men jeg kunne tenkt meg en vanlig tavle, så en skjerm i hver hjørne, en skjerm her, og så en skjerm der borte. Og da du kan vise samme ting på begge skjermer, eller forskjellige ting på begge skjermer, styrer du herfra. Så igjen, teknologi, tenk på hva brukerne vil ha. Det hjelper ikke å ha gode ideer hvis de ikke følger brukerne. Og her på høyskolen har vi gjort mange tabber. For eksempel, Auditorium 108, det store, har masse teknisk utstyr. Da stod det den spesifikasjonen fra Statsbygg, at det skal gis, være med god dokumentasjon og gis opplæring til brukeransvarlig. Men det, veldig, det høres flott ut, og i opplæring til brukeransvarlig, tenk på det. Hvordan brukes auditorium? Vel, gjesteforeleseren kom nettopp nå, flyet fra forsinket, så foreleseren skal begynne om 2 minutter. Ja, der er utstyret, sant? Good luck, sant? Altså, det skulle stått at utstyret skal kunne brukes uten opplæring. Og det vi har nå, de hever ut det gamle og satt inn noen nye med sånn trykkfølelse med skjermer, og det har vi bort i det nye bygget der, og fått oss i 108-112. Det er helt greit. For de fleste ser det, de kommer inn og ingenting er på, og så ser de en skjerm og trykker de på den, og så står det, sant? PowerPoint, så videre, video, så trykker du på riktig knappen, og så går gardinene ned, og lyset dempes, og kanonen kommer på. Så det funker. Men det er klart å påstå at vi skal ha en brukeransvarlig. Vi har jo ingen brukeransvarlig, vi har ingen teknikker vi. Så alt utstyr, alle auditorier her, bør kunne brukes av hvem som helst, som kommer rett inn fra gaten. Og han har ikke en time til å lære seg det, han har 5 minutter på å lære seg det. Det er maks tid det skal brukes for å komme i gang. Så må jeg hele tiden tenke på hva er det her teknologien skal brukes til. Og når jeg jobber nå med disse firmaene, så lager jeg ofte, først har jeg en idé, diskuterer jeg ideen, og så lager jeg et utkast, og så tilpasser vi det. Og så er det en ting til som er viktig. Etter at de er fornøyd, så følg opp. For det kan vise seg at de bruker ikke programmet likevel. Jo, visst nok var det veldig effektivt, men det passet ikke akkurat der, så kan det hende at det bare pangateller skal til for at det passer.
Jeg skal ta med, jeg kan vise litt hva jeg holder på med akkurat nå, så hvis vi tar pause til 10:30, så kan vi jeg skal vise noen eksempler på akkurat det kan du jobbe. Og da er vi kommet den kunne jeg godt tenkt meg å ta, og den tar vi på mandag. Ja. Så skal jeg finne det eksempelet mitt. Kanskje vi skal skru av kamera? Ja, fint, takk.